Arbeiderpartiets landsmøte i 1892 vedtar partiet et kontantkrav. Over- og underklassesystemet i skolen skal avskaffes. Stat og kommune underholder kun én skole, fri og felles for alle. Den gangen så hadde vi et todelt skolesystem. Ett for allmuen og ett for de bedre stilte. Men sammen med Høyre, i kamp mot Høyre, og sammen med Venstre, så bygde vi opp den fellesskolen som vi er så stolte av. Det gjorde vi fordi husmannsdatteren og fiskesønnen fortjente akkurat de samme mulighetene som de bedre stilte. Men like viktig var det at enhetsskolen også skulle være for samfunnets enere. For hvis foreldrene vet at elevene blir flinkest i enhetsskolen, det må foreldrene være trygge på, hvis ikke blir enhetsskolen annenrangs. Vi vil derfor ikke ha det sånn som vi ser i mange andre land, hvor de bedre stilte kjøper seg ut av fellesskapet. Da har ikke de bedre stilte lenger egeninteresse knytta til å ha en sterk offentlig skole. Da blir den offentlige skolen ren sosialpolitikk for de som ikke har penger. I 1920 så gikk Johan Jørstein fra Arbeiderpartiet opp på Stortingets talerstol og foreslo kun at de skoler som bygde på 20-årig enhetsskole skulle få statsstøtte. Det ble vedtatt sammen med Venstre mot Høyre stemmer og la grunnlaget for det vi er så stolt av, ideen om en fellesskole for alle. Og det var jo dette som var så trua under den forrige regjering. De borgerlige partiene gjennomførte den største privatiseringen av norsk skole i moderne tid. At Høyre og FRP ønsker et todelt skolesystem, er ikke noe nytt. Det historiske skiftet i norsk skolepolitikk i den forrige regjeringen kom fordi det var mulig at Venstre og Kristelig Folkeparti gikk for å gjennomføre et todelt skolesystem i Norge. Fremskrittspartiet kjenner vi jo politikken til. Vi vil til og med ha et privatskolesystem hvor det ikke er noen grenser for hva foreldrene kan betale. FRP vil at de rike skal kunne kjøpe seg de beste skoleplassene for sine barn, med det dyreste utstyret og de best betalte lærerne. Det vil ikke vi. Vi vil at den beste skolen skal være for alle unger. Vi vil ha en skole som bidrar til at folk fra ulike samfunnslag forstår hverandre bedre. Det minsker forskjellene, og det sikrer forståelse for en god fordelingspolitikk. Velferdssamfunnets sosiale kontrakt har vært mulig å etablere i de nordiske sosialdemokratiene, fordi folk fra ulike samfunnslag har hatt sosial kontakt i hverdagen. Kjære landsmøte, Arbeiderpartiet vil aldri akseptere en skole for de rike og en annenrangs skole for vanlige folk. Derfor er vi stolte av at vi klarte å stoppe frislippet av privatskoler. Derfor utfordrer vi Venstre og Kristelig Folkeparti til å støtte en ny privatskolelov som tar vare på fellesskolen. Og derfor kjemper vi hver eneste dag mot Fremskrittspartiets privatskolepolitikk, som ikke er for folk flest, men kun for de som har aller mest. Men selv om fellesskolen har brei oppslutning i det norske folk, så må vi aldri lure oss selv til å tro at folk velger fellesskolen fordi framfor privatskoler av ren solidaritet. I København så velger nå 40% av de som har høyere utdanning privatskole for ungene sine. Ikke fordi det er usolidarisk eller mot fellesskapsløsninger. De vil bare det beste for sine barn. Det viser at vi må ha en skole hvor også de med gode evner må utvikle seg mest innenfor fellesskolen. Hvis ikke så velger de en annen skole. Da mormor gikk på foreldremøte, så pyntet hun seg med hatt, satt på bakerste benk og smilte i møtekommende til alt det læreren sa. For alle skulle forstå at datteren hennes var god nok for skolen. Men de av oss som har førsteklassinger i skolen til høsten, vi kommer til å stille helt andre krav. Vi spør ikke om ungene våre er gode nok for skolen. Vi spør om skolen egentlig er god nok for våre unger.
Derfor så kan fellesskolen kun overleve hvis foreldrene vet at det her de blir tatt på alvor som omsorgspersoner. At her det et trygt miljø for ungene, og at her lærer ungene mest. En 19 år gammel gutt som ikke hadde jobb, sa til Aftenpostens fredagsmagasin forrige helg. Etter hvert ga lærerne meg opp. I norsktimen så fikk jeg være hos vaktmesteren i stedet, og hjalp til å feie og gjøre praktiske ting. Der og da syntes jeg det var greit. Jeg hadde det mye bedre hos vaktmesteren. Men egentlig så hadde jeg en drøm om å jobbe på lager, men det jo ingen som vil ha en lagerarbeider som ikke kan lese hva som står på kassene. Kjære landsmøte, de som sier at det ikke gjør så mye hva elevene lærer på skolen, hva de kan delta i fellesskapet, lage hvit saus på skolekjøkkenet og gode i ballspill, de forteller ikke sannheten til norsk ungdom. 20% av våre 15-åringer går ut til ungdomsskolen med så lave lese- og skriveferdigheter at de senere i livet møter store problemer. Det langt flere enn de som har lese- og skrivevansker, og langt høyere enn i våre nordiske laboland. Dette helt uakseptabelt. Disse ungdommene henger ikke med på ungdomsskolen, og de faller ut på videregående. Disse elevene har krav på å lære det mest grunnleggende i norsk, matte og engelsk før de forlater en 10-årig grunnskole. Men alle kan jo ikke lære alt. Så i tillegg til grunnleggende ferdigheter er det helt avgjørende at elevene får utvikle sine talenter enten det på verksted eller på musikkrommet.